President, takk for en god debatt, og som også sagt en god anledning til å melde tilbake igjen til Stortinget en del av de initiativene som nå er tatt og arbeid som pågår på dette området, og som en oppfølging av Stortingets behandling av legemiddelmeldingen, der jeg jo mener at dette var et tema som også var godt beskrevet i meldingen, men som også ble forsterket gjennom komiteen sitt arbeid, og som følges opp. Og som jeg også redegjorde for i mitt hovedinnlegg, så er det jo en rekke grupper med høy kompetanse på dette området, som nå både jobber med tiltak og oppfølging, og har jobbet med oversikt på dette området. Jeg er også sikker på at i det arbeidet vil det komme fram nye initiativ som vil kunne gjennomføres for å bedre dette området. Vi har lagt en nasjonal struktur og ansvarsfordeling på dette området nå, som skal håndtere denne type spørsmål, sånn som jeg også redegjorde for i mitt innlegg. Så skal jeg da, som sagt, vurdere om det er anledninger for å melde mer jevnlig tilbake til Stortinget om dette arbeidet. Jeg vil også understreke at det er mye som skjer på dette området, uten at nødvendigvis Stortinget må behandle det, fordi rett og slett Stortinget har satt opp noen prinsipper, etablert en, sluttet seg til en struktur som skal håndtere denne situasjonen, og da må vi også ha tillit til at de ulike delene av forvaltningen vår faktisk håndterer den oppgaven på en god måte.